skulle du også ha papir? Shadow settle on the place that you left. Our minds are troubled by the emptiness. Destroy the middle, it's a waste of time. From the perfect start to the finish line. Det finnes sikkert I et parallelt univers en Isak og en Even som ligger på akkurat samme måte på akkurat samme, så bare liksom det en sånn annen farge på det gulvet enn Disse greiene tror jeg ligger sånn her akkurat nå. Vent litt.